Giving light up. Kamera går. Jeg har hørt Nytter ikke å varme opp, eller? Nei. Aldri bra på. Jørgen Lindahl. Morgen. Hoff-fotografen på Sognsvann. Alltid fint å gjemme seg bak i kamera. Velkommen til det 400. SAM Sognsvann uten medsols. Hysj! Nå skal vi ha en aldri så liten hippo. Det er jo slik at Bill Gates og Sergey Brin og en del andre storkakser innenfor IT- og tech-sjefene, de har gjort en såkalte Ice Bucket Challenge, som på norsk da blir noe sånt som isbøtta-utfordringen. Og den skal vi ta i dag. Vi skal ta en isbøtteutfordring. Og da er du i gang, Pål. Med is, ja. Med is oppe i bøtta. Ja, vi har tre sånne. Vi kjører alle oppi der. Og det er jo slik at når vi kjører en sånn utfordring, så skal vi utfordre tre stykker. Som da også må ta challengen. Utfordringa. Ja, Tim, er du med nå? Kan du komme her da, Tim? Tim, du kjenner... Tim, du har vært borte i Ice Bucket Challenge, du vet hva jeg snakker om. Du er jo IT-mann, så du har nesten tatt dette her selv. Men nå er det sant vi skal kjøre en slik isbøtteutfordring i dag. Det er jeg som skal kjøre den, og jeg skal utfordre tre personer. Og Tim Bennett er en av de jeg utfordrer til å kjøre denne senere, og få filmer det selvfølgelig. Den andre er triatlet Kari Flottorm Lingsom. Og den tredje er Thomas Stordalen. Så de blir da utfordret. Da, Pål, er du klar til å gjøre seg ned der, så du kan se hva han gjør det. Jeg kan ikke klare det. Du kan se på han, så kan du le høyt når han får det med. Ok. Er det en klart til å filme, for dette skal jo da på YouTube-en sånn at vi kan få sendt utfordringer videre. Og for at dette liksom ikke bare skal være tjohei, så sier jeg det at jeg gir 200 kroner til Right to Play, og utfordrer da de har utfordret til å gi 200 kroner de også. Og de må da også utfordre tre stykker, så skal vi vise at disse IT-guruene borte i statene, vi skal slå dem. Så dette er da første utfordringen. Så da har jeg tatt ut alt av verdisaker. Så tar vi... Du skal kjøre opp på meg. Ja, vi må jo klare på. Han må passe på. Dette er da isbøtta utfordringen. Er vi klare i filmkameraer? Få med dette her. Kom nærmere. Kom nærmere. Ok. Startpuljer med 30 sekunders mellomrom. Det raskeste på 11.30 kjører første pulje.